Räumung! From the back. There's no bomb. Akkor elbukta. Szerom. Ja, szóval bevejed a szemükre. Na, hanem itt. Csarok, amire fontanán azt rá. Thank you.
Kom igjen her! Hvis der er han! Klarer du å komme deg nærmere? Skal vi prøve å pushe litt? Sniperen er på meg! Helt til venstre for oss! Sniper til venstre, rett direkte den veien! Klarte ikke ta han. Sniperen er på vei mot oss. Hvor han er vet jeg ikke helt. Ser du vår? Ser du han som går der oppe? Han er vår. Vi dekker han.
Go! Han är där nere. Hur ser du han? Hur är han? Är du där sista? Är du ute? Helvete.